Hei og velkommen til en podcastserie med Learn og Miljødirektoratet på 10 episoder. Serien dreier seg om å se mulighetene digitalisering gir for å forbedre arbeidsprosessene og løse sammensatte behov på tvers av fag og roller I Miljødirektoratet. Miljødirektoratet veldig opptatt av å sette brukeren I sentrum for fornyelse og innovasjon, og ønsker da å inspirere alle sine ansatte på tvers, og også til å lære av hverandre og videreutvikle tjenester gjennom det som har blitt gjort I forskjellige avdelinger. Temaet I dag brukeropplevelse og effektivisering av tradisjonelle prosesser gjennom innovasjon og digitalisering. Gjesten min I dag Tonje Stubsjøen Kvaløy, og hun senior rådgiver I Miljødirektoratet. Tonje interessert I friluftsliv og kommer til å snakke med oss om den digitale jeger. Jeg gleder meg til å høre dine perspektiver, Tonje, på hvorfor den digitale jegeren kanskje bedre enn den vanlige jegeren. Velkommen. Tusen takk. Vi skal snakke egentlig om digitalisering av jegerlisenser, prosessen med å få dem, prosessen med å vedlikeholde dem årlig, og kanskje også noen apper relatert til dette her. Dette her spennende, fordi litt sånn som Altinn har gjort livet veldig mye enklere på skatterapportering for hver og en av oss, så gjør dette også livet litt enklere på en bestemt funksjon. Rundt en halv million nordmenn her I livene sine. Før vi snakker om selve prosjektet, Tonje, så vil jeg veldig gjerne at du forteller oss litt grann hvem du og kanskje hva driver deg? Hvorfor synes du at dette spennende ting å jobbe med? Jeg utdannet biolog og jobber på viltseksjonen som seniorrådgiver og jobber stort sett innenfor feltet jakt og fangst. Har ansvaret for jegerprøven og alle de halv million jegerne som registrert I jegerregistret. Og jeg jo veldig interessert I tematikken, da, for jeg driver jo mye friluftsliv og sånt på fritida, og så synes jeg det spennende med nye ting, digitalisering. Synes det veldig artig når det kommer nye system og nye ting vi kan ta I bruk, og kanskje spesielt da, jobbe opp mot brukere, brukervennlighet, brukeren I fokus. Jeg må spørre deg om du har noen sære hobbyer. Jeg ser på resten at du driver også med jakt. Jeg trodde det en sær hobby, men nå lærte jeg allerede fra deg at hvis det en halv million jegere I Norge, så betyr det at omtrent hvert tiende nordmann jakter. Ikke det ekstremt høyt? Jo, vi har ganske mange som jakter, og det som litt gledelig da, det jo at den kvinneandelen har stadig øket, så nå det jo 15% kvinner av de halv million jegerne vi har I jegerregistret, så det litt artig. Mm. Norge har mye natur, og jakt en veldig fin måte å bruke den naturen på, da. Mm, absolutt. Mm. Synes du selv at det en sær hobby? Nei, jeg gjør jo ikke. Jeg synes jo det veldig artig. Så, men hvis den ikke har noe forhold til det, så kanskje han ser på det som sært, men det jo noe vi har drevet med I Norge helt fra tidenes morgen. Da. Fra den gangen det var veldig viktig for å skaffe seg mat, så drev vi jo jakta og fangsta. Nå har det jo kanskje ikke så stor betydning for det her at vi skal overleve, men vi har jo fokus på å utnytte ressursene. Ta vare på kjøttet og bruke det som vi jakter. Mm. Så det på mange måter kanskje kjøtt som har vært lykkeligere enn det industrielt produserte kjøttet. Mm. Og kan du si bare to ord for oss utenfor Miljødirektoratet om den seksjonen som du jobber I? Hva deres hovedansvar og hvor mange dere kanskje? Ja, vi jobber jo med fagfelt innenfor viltforvaltning, da, så vi har jo både råviltforvaltninga, vi har utøvelse av jakt og fangst, og vi har jo gjort det viltforvaltning. Så har vi jo ansvar for blant annet fjellrev, som en trua art. Så det et vitt felt. Mm. Mm.
det mange ville truede arter I Norge? Jeg vet ikke det engang. Det jo en del arter som på rødlista, ja. Mm. Og denne seksjonen deres, men også jegere på mange måter, forvalter og passer på også resten av naturen. Også jakt en utgangspunkt en slags, ikke bare naturopplevelse, men også forvaltningsoppgave. Ja, den jo viktig, og spesielt kanskje I forhold til hjortevilt, da, der vi har store bestander, blant annet av elg og hjort. Det viktig at jegerne med å holde bestandene på et akseptabelt nivå. Så da jo jakta et veldig viktig forvaltningsverktøy. Du, for å kunne gå på jakt, så må man ha jaktprøve. Og dere har digitalisert noe rundt den prosessen. Kan du veldig kort beskrive prosessen, og så beskrive måtte, hvor kommer digitalisering inn I bildet? Ja, det jo sånn at for å bli registrert I jegerregistret, da, som et krav for at du skal kunne ha lov til å gå på jakt og fangst I Norge, så må du jo være registrert der, og da, for å bli registrert der, så må du ha den obligatoriske jegerprøven. Og da jeg begynte I direktoratet, så var jo det en tungvint prosess som tok veldig lang tid for den som skulle ta det, for vi opererte jo med papirskjema med spørsmål på, og så satt kommunene med rettesjablong og så retta. Så ble det jo gjerne liggende der hos kommunen I stund før de sendte det til jegerregisteret I Brønnøysund, som deretter skannet de her svarskjema. Og da kunne jo ta lang tid før den som ønsket å bli jeger faktisk fikk den bekreftelsen han trengte I posten for å gå på jakt. Så det var jo en sånn indre motivasjon for å gjøre det enklere for brukeren og mer strømlinjeformet, at alt foregår I sandtid, at den her lysten til å lage en digital jegerprøveeksamen kom da. Så det var jo det hele startet med. Helt tilbake faktisk 1. januar 2013 kjørte vi I gang med elektronisk jegerprøveeksamen. Det som skjer nå at man fortsatt får opplæringen sin hos et lokalt jaktlag eller hvordan det nå fungerer, og så, men selve eksamen digital, eller? Mm, ja, selve eksamen digital, men da må du møte opp I et eksamenslokale hos kommunen, da, sånn at det jo en testleder og sånt som overvåker at alt går riktig for seg. Og det som litt spennende nå I år at vi har akkurat startet et nytt prosjekt for siden I 2013, så har det vært sånne klasseroms-PC-er som har stått rundt omkring I sånne kurssaler sånn hos kommunen, men det jo på full fart ut. Så I løpet av 2022 så skal vi legge det rette for en bruk av app, sånn at deltakerne kan ha med seg sin egen enhet, da, enten et nettbrett eller en mobiltelefon, og så gjennomfører de eksamen på den. Ja. Men fortsatt på møte opp hos kommunen, og eksamensresultatet registreres rett I jegerregistret. Og etter at man har fått jegersertifikatet, så det også noen årlige aktiviteter man må gjøre for å vedlikeholde tillatelsen? Mm. Det jo sånn at du må betale en årlig jegeravgift for hvert eneste jaktår. Og tidligere så var jo det jo en tungvint prosess der vi drev og produserte sånne skiroer og et sånt jegeravgiftskort på papir som vi sendte ut til alle jegerne. Og det kostet bare den prosessen med å produsere og sende ut I porto kostet jo 2,8 millioner. Så det jo en årlig utgift som vi sparer nå når vi har gått over til en digital løsning. For nå har vi laget en sånn min jegerside hos jegerregistret der jegeren logger seg inn via ID-porten. Og så betaler de jegeravgifter med enten kreditkort eller VIPs, og da får de tilgang på det digitale jegeravgiftskortet med en gang. Så det jo veldig enkelt for jegeren da. Og dette her både snakk om 500 000 brukere som da får en enklere prosessforløp, men også litt, hva skal jeg si, distriktspolitikk, fordi man lar alle, uansett hvor de basert, ha like enkel tilgang da, til disse administrative tjenester. Mm,
Det har du, så vi sender jo ut informasjon i Altinn hvert år nå til alle jegerne om at nå det nytt jaktår. Og nå kan du gå på min jegerside og betale jegeravgiften din sånn at du blir klar til årets jakt. Og det jo uavhengig av hvor du bor hen, men så det jo enkelte som ikke vil være med i den her digitale verden som har reservert seg mot digital kommunikasjon med det offentlige, så vi har jo en ja, faktisk bare en 10 000 brukere som fortsatt foretrekker en papirløsning. Da. Så vi litt overrasket og glad for hvor lett det har vært å innføre det. Hvor få som faktisk fortsatt ønsker en papirbasert løsning. Hva synes du var egentlig mest utfordrende med å bygge denne løsningen? Det liksom, hvilke deler overrasket deg mest? Jeg vet egentlig ikke om jeg kan peke på noe spesielt, derfor at jeg synes at det har gått ganske strømlinjeformet og greit, og det tror jeg har med, altså jeg har jo hatt et nært samarbeid med Brønnøysundregistret, som også er en veldig digitalt innrettet virksomhet nå, og veldig mye flinke folk, og i alle de delene jeg har vært med på, så har alle sammen vært flinke og dratt i samme retning, så vi har egentlig ikke støtt på noe sånn, spesielle utfordringer, altså. Ja. Så det kanskje det som overrasker meg mest, at jeg ikke har støtt på utfordringer. Men der tror jeg du inne på noe veldig viktig, fordi det offentlige i Norge har egentlig en del av disse her veldig gode systemløsninger, sånn som Altinn og Brønnøysund, ikke sant, som gjør utvikling av nettopp den type tjenester som vi snakker om her, veldig mye enklere enn det ville vært i andre land, hvor ikke vi har disse plattformene for samkjøring. Og så er det også det at det er et generelt ønske hos flinke folk i offentlig forvaltning å digitalisere, som heller kanskje ikke er like spredt overalt. Da. Jeg har veldig positiv erfaring med den digitaliseringen vi har gjort, hvertfall. Så det er veldig bra. Godt fornøyd med det. Brukeraksept for tjenesten har også vært ganske positiv, høres det ut som. Det er, du sier at det er et lite antall som egentlig ønsker å reservere seg uansett hva det er fra det digitale, men de fleste opplever vel kanskje bedre brukeropplevelse? Ja, har inntrykk av det, for vi jo i kontakt med ganske mange av dem, og vi får utelukkende positiv tilbakemelding, og så ser vi jo det også på hvor lite brukeranvendelser vi egentlig har på utfordringer og problemer med løsningen med tanke på det store antall brukere, så føler vi jo selv at vi har treffet veldig godt. Da. Men vi er jo jegere, stort sett vi som har vært med inn i prosjektet, så det er jo veldig enkelt å sette seg inn i og så ha på jegerens briller. Da. Vi har hatt veldig fokus på det, at det er brukeren som er i fokus og lager gode, enkle løsninger som er så gode at det skal være selvforklarende. Så det føler vi at vi har treffet veldig bra på. Du, Tanja, jeg har lyst til å spørre deg om mulige videre innovasjoner. Altså, jeg sitter og tenker på at dere samler veldig mye spennende data for å overvåke naturen i miljødirektoratet generelt, ikke sant? Så det er alt fra satellittdata til sensordata og så videre. Men dere har jo også disse biosensorer, og det er jegerne som går ut og ser på tilstanden til natur. Og så hadde det vært mulig å tenke seg at man kunne sendt bilder eller observasjoner på et eller annet vis inn i noen databanker for å liksom ha bedre kontakt eller øyekontakt med naturen vår? Ja, det er helt sikkert mulig, og vi bruker jo jegeren til ulike ting for å samle inn data. Så det er helt sikkert mulig å tenke nye tanker der, at jegeren også kan være en viktig bidragsyter til å innhente informasjon som kan være nyttig. Hva er det viktigste nye på en måte, utviklingene du ønsker deg i forhold til den digitale jegeren? Vi er jo fortsatt i prosess med det her prosjektet Digital jegerdokumentasjon, for det er jo ikke bare den jegeravgiften som jegeren må dokumentere hvert år når han skal ut på jakt.
Hvis du skal delta på felling av store rovdyr, så må du jo registrere det som lisensjäger. Det gjør du jo på min jegerside og kan vise i den appen. Vi har også utviklet en løsning for skyteprøven for alle som skal delta på jakt på storvilt. Man må ha en sånn årlig skyteprøve. Og da tar de med seg den appen sin på skytebanen. Og så har kontrollørene på skytebanen en egen app, en kontrollør-app, og så har vi ved hjelp av QR-kode sånn app-til-app-teknologi som innhenter dokumentasjon på at du har fullført skyteprøven. Og nå holder vi jo på med det resterende av prosjektet, og det jo å kunne vise fram en digital avtale på at du har tilgang på godkjent ettersøkshund, som du faktisk nødt til å ha når du skal jakt elghjort og rådyr. Så det vi jo inne i nå, så vi jo ikke ferdig med det prosjektet, den digitale jeger, vi fortsatt i prosess. Så det blir jo spennende å fortsette det prosjektet videre da, til vi i mål. Ja. Jeg kan se for meg store overføringsmuligheter fra dette nettopp til sånne, alt fra registre med folk med søkehunder og så videre. Ser du muligheter for å kopiere dette prosjektet? Så det sikkert noen som kan se hva vi har gjort og så gjenbruke noe av det vi har gjort, men akkurat det som vi holder på med i Miljødirektoratet, det går jo på ettersøkshunder, altså som spesialister på finn skadd vilt. Altså for eksempel en elg som skadeskutt, som det litt viktig å finne igjen så fort som mulig for å avslutte eventuelle lidelser. Så det jo det vi styrer med. Men vi har jo sett hva Statens vegvesen har gjort når vi begynte å se på det prosjektet med digital inngåelse av avtale med ettersøkshund. For de har jo en sånn digital salgsmelding, så vi ser jo også til andre for å få ideer av det hvordan vi kan løse våre problemer og utfordringer. Hva er koblingen? Hva er en digital salgsmelding? Det jo hvis du for eksempel skal selge en bil, og så den godkjenningen mellom kjøper og selger, den foregår digitalt via en innlogging i ID-porten, så det en sånn type handshake da, som digital. Og vi ønsker jo å få til noe lignende på ettersøkshund, og som vi akkurat i startfasen av. Der den som eier hund og som har ettersøkshund inngår en avtale med en jeger som ikke har en egen hund. Og der den avtalen inngås digitalt da, på jegerregisteret, der du får avtalen på min jegerside, sånn at du også kan vise den, for eksempel i appen, når du ute på jakt. Spennende. Er det stor andel jegere som ikke har sine egne hunder? Jeg spør, for jeg vet ikke. Jeg har ikke noe tall på det, men det mange som ikke har sin egen hund, ja, som er avhengig av å skrive en sånn avtale. Spennende. Bra, Tonje. Hva tenker du om generell datafisering? Altså, Miljødirektoratet har jobbet veldig fremoverlent med å jobbe databasert. Hva tenker du om det? Hvor ser du relevansen? Altså, jeg tror jo at det her med digitalisering og det her med data blir bare mer og mer viktig da, fremover, så det tror jeg det viktig at vi har fokus på, det må vi jo ha fokus på, så det blir nok veldig viktig å ha fremover sånn som jeg ser det. Det har vært utrolig spennende å få snakke med dere. Vi har snakket med folk som ser på alt fra kart og satellittdata til toll, rapportering til masse forskjellig, og DNA-analyser og genetikk. Og det som fascinerer meg er hvor utrolig mange forskjellige prosjekter som forekommer der fra en institusjon. Og det er også at dere er veldig flinke til å samarbeide på tvers da, og dele erfaringer fra prosjekter og et felles dataprosesseringsgrunnlag. Da. Veldig spennende. Er det noe anbefalt lesing eller noe mer læring som du kunne anbefalt til våre lyttere? Altså, jeg
Vi har jo laget, i forbindelse med jegerprøven, så har vi jo laget en sånn e-læringsprogram som egentlig veldig informativt og lærerikt. Så hvis noen for eksempel har lyst til å lære mer om arter, så det jo en stor sekvens der om de ulike arterne. Og det tror jeg ikke så mange i direktoratet kanskje som ikke innenfor fagfeltet som kjenner til at vi har et såpass omfattende e-læringsprogram. Så det kan jo være litt interessant å anbefale. Man kunne nesten tatt et sertifikat på liksom jeger uten gevær. Ja. Bare, nei, men altså, det virker som det veldig nyttig opplæring for alle som ønsker å bry seg om bærekraft på norsk, da, med norsk naturutgangspunkt. Ja, så det jo viktig for oss at de som ikke er jegere har forståelse for den aktiviteten som vi driver. Da. Og det jo en grundig opplæring for å bli jegere, og det jo stort fokus på human og sikker jakt og utnyttelse av ressurser og sånt. Så det viktig for oss at andre i samfunnet har litt innsikt og forståelse i den, av den aktiviteten vi holder på med. Jeg spurte deg om du har noe favorittsitat, og det du sa at du, det blir bra. Det høres ut som du ganske optimistisk på vegne av både prosjektet og fremtiden. Ja, jeg har jo hatt gode erfaringer med de prosjekter vi har hatt, og vi har digitalisert veldig, veldig mye, så hvis vi skulle snakke om alt vi har digitalisert innenfor jegerprøve og jakt, så har det her vært en lang samtale. Mm. Men jeg har jo vært så heldig at det har gått bra, så derfor så er jeg veldig positivt innstilt til de prosjekter vi har, og da bruker jeg vel å si at det blir bra, tror jeg. Det pleier å være det. Til slutt, bare man holder ut, det min erfaring nå både med gründerskap og med utvikling for øvrig, at det kommer stadig nye overraskelser, men det de som holder ut og som løser dem som alltid havner i de gode posisjonene til slutt. Da. Eller, ja. Så det noe viktig vi har glemt å snakke om, Tonje? Nei, vi har vel vært innom mye av det som er hovedelementene i det som vi har digitalisert. Da. Mm. Og jeg tenker at hovedkonklusjonen for meg er at et godt gjennomført digitaliseringsprosjekt forenkler prosesser både for da Miljødirektoratet, men også for brukere. Ikke sant? Så det er en vinn-vinn, men det må gjøres med brukeren i sentrum, så som dere har gjort her med jegere. Men hovedbrukeren vår har jo vært jegeren og den biten der, men altså sånn som kommunene nå har jo fått mye enklere prosesser i den fasen her. Det jo mye sånn manuelt arbeid og mye papirarbeid som de ikke har i dag som de hadde tidligere. Så det jo flere brukere her, men hovedbrukeren vår er jo jegeren og den som skal ta jegerprøveeksamen da. Og jo mindre tid man bruker på manuelt papirarbeid, jo mer tid kan man bruke enten på disse store naturopplevelser eller på å administrere kommunen og utvikle kommunen sin videre, ikke sant? Ja, det kan vi også. Det jo viktig at jegerne er fornøyde og at de synes det enkelt, at de finner alt på en plass, at alt er samlet, at ting er lett tilgjengelig og ikke minst at du bruker lite tid, som du sier da, at det er stort sett systemene våre opererer i sanntid. Det er ikke noe ventetid når du skal ha utført noe. Mm. Det tror jeg gir oss et positivt omdømme blant jegerne, at de er fornøyde med de løsningene vi lager. Mm. Veldig viktig egentlig, opplevelsen av brandet på godt norsk, også i forhold til ikke bare kunder, men nye talenter eller nye ansatte man trenger, nye partnere i nye utviklingsprosjekter, så veldig fint også at man formidler de suksessene man har da. Mm. Og sånn som når vi utviklet det med skyteprøven og bruk av appene på skytebanen, så involverte vi jo dem som drifter aktiviteten på skytebanen og som har de her kontrollørene, så da satt jo dem tett inn i prosjektet og kunne bidra med forslag til gode løsninger, og det er jo viktig at den involverer dem som faktisk skal bruke det, da. Sånn at de har både litt eierskap til det og at de
de har fått komme med sine utfordringer og hva de ønsker skal endres og hva som skal inn I prosjektet. Så det jo tror jeg en nøkkel til suksess da, at du litt åpen på å involvere brukeren. At den ikke bare kommer en ferdig løsning. Ja. Ja, veldig gode eksempler. Tonje Stubsjøen Kvaløy, tusen takk for at du var med oss I en inspirerende og lærerik samtale. Tusen takk.